President. Skolen er en viktig arena for integrering og inkludering, men det er barnehagene også. Det er gledelig å se at andel barn med innvandrerbakgrunn i barnehagene er på vei opp, men det er en utfordring at barn som er under 4 år i asylmottak ikke har rett til barnehagetilbud. Sannsynligvis vil antall barn øke vesentlig i årene fremover, og det vil sitte mange 1, 2, 3 og nesten 4-åringer i asylmottakene. Barnehagen er viktig både for å lære språk og for å bli kjent med norske samfunnet, og sammen med andre barn får man en tryggere hverdag enn å sitte på mottak. I tillegg vil barnehagene kanskje også være med å integrere foreldrene. Vil kunnskapsministeren vurdere å foreslå lovendringer som sikrer barn i asylmottak rett til barnehageplass? Statsråd Røe Isaksen. President, jeg har ingen planer om det. Så er det jo midler som går til å gi et tilbud på asylmottaket for å ivareta de barna som er der. Når jeg sier at jeg har ingen planer om det, så betyr det likevel at vi må, og regjeringen har jo nå varslet gjennom statsministerens tale i går, at vi må nå gå gjennom, altså vi må se på alt med tanke på den situasjonen vi nå står midt oppi. Og det betyr at jeg tror også vi må være så nøkterne og realistiske og si at det er ikke sikkert alle gode intensjoner kan oppfylles hvis det er slik at det skal komme 30, 40, kanskje opp mot 50 000 flyktninger og asylsøkere til Norge de neste årene. Vi må også ta med oss at det er ikke sikkert at dette er en midlertidig situasjon. Det kan hende dette er en ny permanent situasjon. Vi vet ikke når det blir stabilitet og ro nok i nærområdene våre i Midtøsten til at flyktningestrømmene slutter, altså mennesker slutter å dra derfra. Og det mener jeg tilsier en viss nøkternhet før vi går på det som i og for seg kan være gode forslag for å bruke mer penger.